Hallo, velkommen til webinar. Kjekt å se at det er så mange som er interessert i den nye releasen her til Onyx. Mitt navn er Fredrik. Jeg skal ta dere gjennom all den nye, fantastiske funksjonaliteten som vi har kommet med i denne her vinterreleasen 2024, som gikk live i dag. Så den er allerede klar for dere å begynne å bruke. Altså alle nye funksjonalitetene er klar for dere å begynne å bruke. Før jeg går gjennom da alt det som er nytt å forbedre, så tar vi litt grann husregler først. Det er altså muligheten for å stille spørsmål i chatten. Den finner dere til høyre. Der er det en offentlig chat. Da dukker den selvfølgelig opp for alle og kan lese hva du stiller spørsmål. Men så har vi også en privat chat. Så hvis du har et spørsmål som er litt for sensitivt for mengden, og egentlig du bare vil at vi skal ta kontakt med deg direkte, så stiller du spørsmål i privatchatten, og så tar vi kontakt med deg etter webinaret, sånn at vi kan sammen finne et svar på det du lurer på. Det gjelder også alle de spørsmålene som vi ikke klarer å svare på, for det skal altså være en Q&A her nå på slutten av webinaret. De spørsmålene som jeg eventuelt ikke får tid til å besvare, de kommer vi tilbake til. Vi tar kontakt med dere, og dere får svar på de spørsmålene på e-post. Og helt til slutt, når webinaret er ferdig, så vil dere få en liten pop-up på skjermen, der vi hadde satt veldig pris på om dere svarte på 4 veldig enkle spørsmål, så at dere kan gi en liten evaluering av dette webinaret, sånn at vi kan forbedre oss til neste release. Og med det så tror jeg vi bare setter i gang. Dere har da forhåpentligvis på skjermen en liten oversikt over agenda her nå. Oversikt, det vil da si at jeg skal ta dere gjennom alt av det som er nytt i denne her vinterreleasen. Alt som er helt nytt og alt som er forbedret i alle applikasjonene våre. Og helt til slutt så skal jeg plukke ut et par ting som jeg synes er ekstra kjekt å vise. Det skal jeg vise da i form av en demo, og så da tar vi spørsmålene til slutt i en Q&A for de som eventuelt har stilt spørsmål i chatten. Og så er dette her, det ble vi også informert med også om i invitasjonen, men dette her blir tatt opp. Så om du plutselig må gå midt i webinaret, så er ikke det helt krise, fordi vi sender ut opptak av dette webinaret til alle påmeldte, sånn at det er bare å lene seg tilbake nå, nyte en kopp kaffe, dere har sikkert masse snø ut av vinduet, det er helt perfekt for en vinterrelease, det setter stemningen, men da setter man seg i gang og tar en kikk på det som vi har kommet med i natt i denne her vinterreleasen. Start med en oversikt. Ja, det glemte jeg egentlig å si, dere forstår jo at dette her er et norsk webinar, det kom et engelsk webinar etterpå klokka 10, og det dere ser her, det står på engelsk, fordi det er det vi legger ut i release-noten, men jeg skal ta dere gjennom alle disse punktene her på norsk, sånn at dere får en innføring i alt. Men her ser dere en oversikt, bare veldig kjapt, alt det vi har introdusert nå i vinterreleasen, og dette her er kun for Onyx Work. Vi har kommet med ny funksjonalitet. Vi har forbedret eksisterende funksjonalitet, og som noen av dere kanskje vet, så forsvant den gamle jobbmodulen i midten av desember. I tillegg til funksjonalitet i Onyx Work, så har vi også ny funksjonalitet i andre applikasjoner. I Onyx Worker, Onyx Inspect og Onyx Toolstore, og i tillegg til å komme med ny hjemmeside og ny Onyx Community. Så det er mye å ta inn over seg. Jeg skal ikke gå gjennom disse punktene dere ser her på skjermen, for jeg skal rett og slett ta alle disse her en og en nå, videre i webinaret. Da kjører vi på med den aller første. Prosessere utstyr på nytt for å oppdatere dokument uten å måtte tilbakekalle hele ordren. Dette er noe som vi vet at leverandører har sett frem til. Det er rett og slett en funksjonalitet som er knyttet til den modulen som heter ordremodulen. Så for de av dere som ikke er en leverandør, vil ikke kjenne til denne modulen eller funksjonaliteten, men for de av dere som er en leverandør, så er dette her en stor forbedring. Fordi er det sånn nå at dere har prosessert en ordre,
Og så får dere en kjedelig telefon eller en e-post fra en kunde som sier at nei, her står det på min sjakkel, så står det ABC, men i de dokumentene dere har sendt til meg, og det utstyret finner i Onyx, der står det ABCD. Det var feil. Jeg må ha riktig nummerering på mitt sertifikat. Tidligere så var det en litt tung prosess der, og hvis kunden selv hadde begynt å gjøre endringer på utstyret, så var det ikke så mye vi kunne gjøre som leverandør. Men nå kan vi altså gå inn og finne igjen denne her ordren. Gå inn under nummerering, der som vi da har nummerert ordren på den ordrelinjen det gjelder, og rett og slett bare endre det batchnummeret på disse sjaklene til ABC, og så prosessere på nytt. Og automatisk så blir da utstyret oppdatert hos kunden, sertifikatet blir oppdatert, samsvarserklæringen blir oppdatert, kunden merker ingenting. Det skjer med en gang med trykket prosessere på nytt hos oss som leverandør. Helt fantastisk. Og så er det noe som er ganske kult her for de som ønsker å følge opp sine firmabiler i Onyx Work. Nå er det altså en integrasjon mellom Onyx Work og Vegvesen sine nettsider. Det du må gjøre, det er at du inne på din Onyx Work-konto som administrator går inn på innstillinger og på eksterne datakilder. Der vil du nå finne en linje som heter EU-kontroll eller Vegvesen. Der går du inn og aktiverer den funksjonen. Så går du inn på denne bilen eller alle de firmabilene du har da registrert på kontoen din. Og så legger du til et felt, som jeg kaller for en egenskap, som da heter registreringsnummer, eller license plate number på engelsk. Og hvis du legger til den egenskapen, og skriver inn det registreringsnummer du har på din firmabil, så trenger du ikke gjøre noe mer. Da er det en automatisk kommunikasjon mellom veivesen.no og Onyx Work, som gjør at utstyret ditt automatisk får en 24-måneders intervall, som følger da EU-kontrollen på dette kjøretøyet. Det skjer helt automatisk. Så har vi jo også i Onyx Work en utleiemodul. For de av dere som kjenner til den, så vet dere at det er da en mulighet for å leie ut utstyr, enten internt i ulike lokasjoner på våres konto, eller eksternt til andre kunder der ute som også bruker Onyx Work. Så da har vi introdusert litt flere statuser, rett og slett for å holde litt bedre oversikt over hva utstyr er det som er leid ut, hva er det som er leid ut eksternt og internt, og hva er det som ikke er en del av noe utleieprosjekt. Så de ikonene dere ser her, de vil dukke opp på utstyr, i tillegg til at dere kan søke da på disse her ulike statusene i søkemotoren deres, hvis dere vil få full oversikt over hva som er utleid, og så videre, hva dere har mottatt av leid utstyr. Legg til å slette jobbintervaller direkte på utstyret når du utfører en jobb. Frem til i dag så var det sånn at når du skulle gjøre en ny kontroll på et utstyr, og utstyr ikke hadde noe intervall fra før av, så ville Onyx da bare anta at dette her var en 12-måneders intervall. Og hvis det intervallet ikke helt stemte med det du faktisk ønsket, så måtte du gå inn på selve utstyret og administrere den jobbintervallen. Men nå kan du gjøre det direkte på jobben, så du sparer deg noen klikker her da, og slipper å hoppe ut og tilbake igjen i selve jobben, men det kan du gjøre direkte på jobben. Veldig tidsbesparende det altså. Eksporter jobblister til Excel. Dere er kanskje kjent med at i utstyrsmodulen så har dere i lang tid kunnet eksportert utstyr ut i et Excel-dokument. Nå har vi introdusert en ny jobbmodul, og i dag så kom det også muligheten for å eksportere og Excel-ark fra jobbmodulen. Som betyr at hvis du ønsker det, kan søke frem de jobbene som du synes er aktuelle. Kanskje du har en kontrollør i bedriften din som ikke alltid er like flink i jobben sin når du passer på han. Så søker du frem den kontrolløren, skriver ut Excel-arket, henger det på veggen på kontoret og peker på at det her har ikke du gjort nok kontroller innenfor denne tidsrammen du har fått av meg, for eksempel.
sjekk funksjonalitet det der. Og så har vi jo fått masse verdifull tilbakemelding fra kundene våre i forhold til denne nye jobbmodulen som vi introduserte tidligere, og måten å kontrollere utstyr på i jobbmodulen i Onyx Work. At det var litt mye forandring, det var litt mange kliks i forhold til sånn som det var før. Så basert på den tilbakemeldingen så har vi prøvd å forenkle jobbmodulen, eller måten å gjøre jobb på i jobbmodulen nå i Onyx Work. Det vil si at dere finner ikke like mange seksjoner lenger inne på jobben. Vi har samlet alle de ulike feltene som dere tidligere så da når dere gjorde en jobb i Onyx Work, inn i en seksjon som heter jobbdetaljer. Så nå er det bare en plass å legge inn informasjon, og så følger vi ut sjekklistene i egen seksjon der. Så slipper dere å hoppe mellom ulike seksjoner for å legge inn den informasjonen dere må legge til når dere utfører en kontroll. Så dette her viser hvor viktig det er å registrere tilbakemeldinger i community, eller ta kontakt med oss, fordi vi rett og slett, vi hører dere, og her var det et stort ønske om forbedringer, og vi håper vi har klart oss å imøtekomme de aller fleste ønskene der. Så har vi noe i Onyx som heter prosjekt. Det er altså mulig å tildele utstyr til et prosjekt, med den hensikt å kanskje planlegge jobber mer strukturert. Kanskje dere har ulike kontrollører som jobber mot samme kunden, for eksempel. Men på den kunden så er det ulike utstyr som skal kontrolleres, og det kan være ryddig å legge opp prosjekter for å enklere se hva slags jobber jeg skal gjøre, og så videre. Tidligere så var det kun mulig å legge til prosjekt på ett og ett utstyr, eller det vil si legge et utstyr inn mot et prosjekt, en og en, men nå kan dere altså hukke av flere utstyr og legge det til på et prosjekt. Veldig greit. Og i tillegg da, til å kunne gjøre det, så kan vi også nå filtrere og sortere på prosjekt når vi søker i utstyrsmodulen og i Onyx Inspect-appen eller Worker-appen. Det vil si at vi har søkekriterier som går på det med prosjekt. Og i tabellvisningen i Onyx Work så vil du også kunne legge til kolonner som kjapt gir deg informasjon om hvilke prosjekt de tilhører, eventuelt om de ikke tilhører noe prosjekt i det hele tatt. Og så videre, det er kanskje en av mine favorittfunksjoner i denne releasen. Muligheten til å søke etter nøyaktig parameter. Jeg har vært litt rundt omkring og besøkt dere og fått sett hvordan det faktisk er å jobbe med utstyr. Og realiteten er at mange mindre utstyr, som for eksempel øyebolter, øyemuttere, sjakler og sånt, de har veldig generelle ID-merker på seg. Det vil si at du faktisk kan finne en øyebolt som kun har et batchnummer som heter A, eller 002, eller hva det måtte være. I fremtid i dag, da, hvis du søkte 002, i søkefeltet ditt i Onyx Work, eller Inspect eller Worker, så ville du fått opp utrolig masse utstyr. Men du vet at du er kun på utkikk etter det ene utstyret, eller de 10 utstyret som tilhører den batchen. Så du kan nå altså, med å bruke anførselstegn før og etter, søke nøyaktig på det du vil finne. Så slipper du å få opp en høy med utstyr som du må scrolle deg gjennom. Det tror jeg er spesielt interessant og nyttig for de som er kontrollører og som jobber i Inspect-appen. Altså at de kan nå søke nøyaktig på det batchnummer som står på den lille øyebolten, og slippe å få opp alt annet utstyr som matcher det søket. Så det søket da med anførselstegn, det går både på ID-nummer og på type modell, hvis det er der også informasjon vi vil søke nøyaktig på. Så også en annen forbedring i forbindelse med utleiemodulen. Jeg er litt tidligere i presentasjonen her viste denne muligheten, eller de nye statusene vi har introdusert til utleiemodulen. Vi har også introdusert muligheten for å spesifisere lokasjon på det utstyret vi leier ut eksternt. Rett og slett for å gjøre det ryddigere for den kunden som vi leier ut til.
sånn at de slipper å administrere det selv når utstyr kommer inn på konto. Da kommer det rett inn på den lokasjonen som faktisk bestilte dette her utstyret. Og disse her forbedringene i utleiemodulen, det er bare nå små steg imot, i retning en mer komplett utleiemodul. En modul vi ser behov for hos kunden vår, og som ønsker å forbedre. Og det gjør vi nå steg for steg med ny funksjonalitet. Eiers utstyrsidé og kontaktperson lagt til i regler under produkt. Det er ikke sikkert alle kjenner til denne funksjonaliteten. Jeg kan starte med bare å forklare kjapt hva produkt er for noe. Et produkt er altså en mal for et utstyr. Så om du er en, for eksempel, sakkyndig kontrollør, da vet du at når du er ute og kontrollerer hos kundene, så kan det stadig dukke opp utstyr som du ikke finner i Onyx Work når du søker frem det utstyret, rett og slett fordi kunden kanskje har kjøpt dette her utstyret fra en leverandør som ikke bruker Onyx. Da må du opprette det utstyret manuelt. Da kunne du valgt å bruke et produkt, fordi det produktet har ferdig utfylt informasjon i seg, sånn at du slipper å skrive inn type, rundsling og modell, og så videre og så videre. Fordi produktet allerede har den informasjonen inkludert. Og da forstår dere med en gang at fordelen her er jo det å standardisere data, sånn at Ola som skriver roundsling, og Petter som skriver rundsling, og Eva som skriver rund-sling, det kan bli rotet til kunden, men med et produkt så standardiserer den informasjonen. Så inne på produktet, i tillegg til å da inkludere den informasjonen som jeg nettopp nevnte, så kan vi også sette regler. Og disse reglene de har vi hatt lenge på produkter. Det vil si at det, for eksempel typefeltet, det er påkrevd. Det må du fylle ut når du bruker det produktet. Modell, det er valgfritt. Og VLL, det er igjen da, på dette produktet her, det er påkrevd. Litt sånne regler. Så det vi har gjort nå, at vi også introdusert muligheten for å sette opp regel på eiers utstyrsidé og kontaktperson. Så det var egentlig en lang introduksjon til en enkel oppdatering på regler på produkt. Men jeg tror ikke det er så mange som kjenner til den måten å jobbe på, så det var også en introduksjon til produkt og regler. Inne på jobbmodulen, når du søker i jobber, så kan du nå gruppere i den kolonnen som heter jobbdato. Gruppering gjør det jo lettere å få en oversikt over informasjon, synes i hvert fall jeg. Og hvis vi jobber i perioder, så kan det være greit å kunne gruppere på det for å fange opp de jobbene som er aktuelle i en gitt periode. Da. I tillegg, og i jobbmodulen, så har vi nå gjort det mulig å søke på fremdrift i sjekklista. Hvis du sitter på kontoret og ønsker å ha en oversikt over de jobbene som pågår rundt omkring blant kontrollører, så kan du faktisk se fremdrift i selve sjekklisten og kan søke på det, og kan også inkludere det som en kolonne i visningen vår, sånn at vi kan sortere på de som er ferdige, de som er påbegynt og så videre. Ja, tøm all informasjon i søkemotoren kjapt, også i jobbmodulen. Jeg vet ikke om dere klarer å se det lille ikonet som denne røde pilen peker på, men det er altså en trakt med en liten kryss på nedre side der. Den kjenner dere kanskje igjen i utstyrsmodulen. Den har vi nå også introdusert i jobbmodulen. Det er en slett alt-knapp, sånn at når du skal gjøre et nytt søk i jobbmodulen, så trykker du på den, for da starter du med blanke ark når du skal gjøre et nytt søk. For det skal jeg love deg, er en klassisk support som vi får inn. Han ene ringer inn og så sier at jeg søker frem det serienummeret eller det jobbnummeret, jeg får ikke treff, men kollegaen min på siden her, han får treff, hva er det som skjer? Og da er det sånn at han som ringer inn, han har litt informasjon liggende lenger nede i søkemotoren som han har glemt av, så det ødelegger søket hans. Derfor så er det veldig greit å kunne kjapt bare tømme hele søkemotoren, være sikker på at man har klart å tømme alle feltene da, med denne knappen. Så har vi forbedret livet litt til de som bruker mye bilder på utstyr.
administrere flere bilder mer enkelt på utstyr. Det vil altså si, i dag så er det, altså når jeg sier i dag, så mente jeg vel egentlig før release. Før release så var det kanskje litt knotete å administrere bilder. Hvis du for eksempel ønskte å oppdatere bilder til å inneholde en annen betegnelse, rekkefølgen på de, og så videre. Nå har vi gjort det mer oversiktlig med at du kan se bildene stort, sånn som dere ser på skjermbildet her. Det vil også si at når du hooker av flere utstyr og går til bilder, så får du de mer oversiktlig opp, sånn som dette her, og kan se hva som er lastet opp. Og de inneholder også da ID-en til utstyret på selve bildet, så dere kan se enkelt hvilke bilder er det som tilhører hvilket utstyr. Og kan masse oppdatere og så videre. Og kan enkelt sortere rekkefølge på bildene etter dato, hvis du ønsker det. Denne sliden ser jo litt trist ut, men det er ikke en veldig trist forbedring. Men det er ikke så veldig mye å vise, fordi det er rett og slett bare det at man har økt grensen for filstørrelse til 30 megabyte. Det er rett og slett basert på at kunder de ønsker å laste opp bruksanvisninger på de utstyr som mangler det, og bruksanvisninger kan ofte være store og tunge dokumenter, så da har vi økt den grensen fra 15 til 30, som gjør det. Gjør at vi ikke møter på problemer der lenger, vil vi tro. Og det gjelder jo da i alle applikasjonene våre som du laster opp i for Onyx Work, Inspect eller Worker. Og så har vi en retired her da. Da har vi ikke lenger den gamle jobbmodulen. Nå er det den nye jobbmodulen som er valget du har når du ønsker å holde på med jobber i Onyx Work. Og vi vil selvfølgelig fortsette å lytte på tilbakemeldinger fra dere, sånn at vi kan passe på at den nye jobbmodulen er så bra som den kan bli. Da skal vi gå litt videre fra Onyx Work og inn i andre applikasjoner for å se på funksjonalitet i de. Og da skal vi starte med Onyx Inspect. Denne her tror jeg også er en populær ny funksjon hos kontrollører. Nå kan du altså opprette flere utstyr samtidig i Onyx Inspect-appen. Igjen da eksempelet med smått utstyr som typisk øyebolter, muttere, sjakler. De kommer som regel i batch, eller om de er individmerket, så kan det også være greit å kunne opprette de også flere samtidig. Da er det altså sånn når du i appen, Onyx Inspect, sier jeg vil opprette et nytt utstyr, så vil du se det skjermbildet helt til venstre, hvor du til vanlig da ville gått videre og skrevet inn serienummer eller batchnummer på dette ene utstyret, trykt lagre, og så gjort den samme prosessen på nytt. Men nå kan dere bare trykke på de tre prikkene, så dere ser helt til høyre i de tekstfeltene serienummer og batchnummer, og få opp da en av de to vinduene til høyre, alt dette om du trykte på serienummer eller batchnummer. Og da kan du altså legge inn flere serienummer eller batchnummer i en prosess, og opprette flere utstyr veldig kjapt og enkelt. Da sier det seg selv at alt annet av informasjon på utstyret, det som ikke inngår i serienummer og batchnummer, altså type og kontrollkategori og modell, alt det vil jo være det samme på alle de utstyr som du oppretter. Men du kan altså nå opprette med ulike serienummer og batchnummer i en prosess. Veldig kjekk akkurat den der. Og mye av den funksjonaliteten som jeg har vist dere nå, som jeg poengterte i Strava Onyx Work, det året har jo vært funksjonalitet for andre applikasjoner også, men nå nevner jeg de funksjonalitetene som kun da gjelder for disse her applikasjonene, så denne her gjelder kun for Onyx Inspect. Og dette her gjelder da kun for de som har Onyx Toolstore applikasjon i sin lisensavtale, fordi nå kan du administrere alle dine Onyx Toolstore-brukere direkte i Onyx Work. Du trenger ikke gå ned på det lageret hvor Toolstore står installert og holde på der. Du kan gjøre dette her fra kontoret ditt og i Onyx Work. Det vil si å opprette nye brukere, fjerne brukere, eller oppdatere de som eksisterer fra før
med den informasjonen som ligger på de, i tillegg til PIN-kode, hvis de ønsker å bruke det. Så i tillegg til å introdusere denne funksjonaliteten, så har vi en annen ganske stor nyhet i forhold til Toolstore. Det er at Toolstore nå er tilgjengelig som en mobil applikasjon for iOS og Android. Det er veldig kjekt for de som ønsker og synes det er enklere å bruke en iPad framfor en datamaskin. Og det er jo sånn at det er mange verktøylager og den type rom i dag, ikke en plass du typisk har en PC installert eller i det hele tatt kablet nettverk. Og da hadde det jo vært veldig greit å kunne ha bare en iPad liggende på benken der. Og det kan du jo nå ha, fordi vi har da kommet med denne nye Onyx Toolstore, som nå også er tilgjengelig for mobil, og det vil også si da iPad. Denne her skal jeg vise dere i denne demoen etterpå, så den skal dere få se litt nærmere. Men det vil altså si, og for de som ikke har fått det med seg, så har vi altså kommet med en helt ny Toolstore som har fått en ganske stor facelift med ny funksjonalitet. Og så, helt til slutt, vi har kommet med ny hjemmeside. Det er fortsatt onyx.com, men den ser nå mye bedre ut, i tillegg til at vi har også oversatt den til norsk. Tidligere så var hjemmesiden vår kun på engelsk. Nå er det sånn at for dere som foretrekker norsk, så kan dere også sette den til norsk. Og den skal jeg også vise dere etterpå. Og helt til slutt, Onyx Community har nå fått en ny plattform. Det vil si at vi beveger oss vekk fra den plattformen som Community lå på før, over til en ny plattform som heter Discourse. Og det vil si, og det som kanskje greies for dere å vite, det er at nå er det kun én innlogging til Onyx Community. Det vil også si at når du er pålogget i Onyx Work, og du trykker på den linken som sier Onyx Community til høyre, så kommer du rett inn i Onyx Community. Det er ikke noen ny bruker og et annet passord å passe på. Veldig greit. Den skal jeg også vise dere litt grann når vi begynner å trykke nå etterpå. Så det var en gjennomgang av mye funksjonalitet. Jeg bare minner om at alt det som jeg nå har gått gjennom, det ligger i release-notesene som vi sender ut, men som også ligger inne på Community, både på engelsk og på norsk. Så for de som synes det kanskje gikk litt fort, eller som ønsker å ta en kikk på mye av dette her på nytt, så anbefaler jeg å finne fram de release-notatene. De er veldig oversiktlige og fine, og skal gi deg en full oversikt over hva som er nytt. Og så i tillegg så tar vi opp dette her, så du kan spole frem og tilbake på det du ønsker å se på nytt. Men nå skal vi gå videre til å se litt på selve funksjonaliteten, med at jeg deler skjermen min inne i Onyx Work, eller i Toolstore som kommer etterpå, og da hjemmesiden og Community. Så da skal jeg hoppe over fra en PowerPoint-presentasjon her til å vise i Onyx Work. Så da går vi inn i Onyx Work her sånn. Det jeg har gjort nå på forhånd, det er at jeg har logget meg på selvfølgelig, og jeg er inne i utstyrsmodulen. Og i min utstyrsmodul så har jeg fryktelig med utstyr, så hvis jeg bare søker nå, så får jeg opp en hel lista med utstyr her. Jeg er på utkikk etter en fallsikringssele som har kun det ene serienummer som er 002. Hvis jeg skal 002, så blir ikke denne lista mi her så fryktelig mye mindre. Det er fortsatt ganske med utstyr som match 02, ser dere. Om det står 03-1002 eller og så videre, eller det kan til og med være at det står 002 i et annet felt, ikke bare i C-nummer. Jeg får opp mye utstyr. Nå kan man altså søke mer presist med å legge til anførselstegn før og etter. Så hvis jeg hiver inn et hermetegn der og et hermetegn der og trykker enter, så får jeg opp kun denne her ene fallstrekkingsdelen som da har 002 som sitter i det nummer. Dette gjelder også for Onyx Inspect. Den er veldig kjekke. Den tror jeg man kommer til å ha nytte av. Så vil jeg vise dere dette her med EU-kontroll.
Da er det sånn at de som er administrator på din konto, de vil ha tilgang til dette tannhjulet her. Og når jeg trykker på det tannhjulet og går videre til eksterne dataskilder, så vil jeg nederst her finne Statens vegvesen konfigurasjon. Her ser du at det på min konto så står den inaktiv. Jeg må altså bare aktivere den, legge inn en ansvarlige her i bedriften min for dette her med EU-kontroll. Jeg kan godt ta på meg det ansvaret. Trykker bruk. Mer enn det trenger jeg ikke gjøre. Her inne, nå må jeg bare gå inn på firmabilen min. Skal vi se om jeg har en bil nå. Det har jeg faktisk ikke forberedt her i forkant. Så vi tar bare en lastebilkran kan vi ta her som eksempel. Sånn. Skulle gjerne vært en firmabil her da, men det går fint. Går inn på utstyret, la oss om dette her er en firmabil. Her under på egenskaper, så kan jeg gå inn på og endre de, og legge til en ny egenskap. Ja, der ser jeg den ligger faktisk allerede. Registreringsnummer, det er den vi har lyst til å ha. Da kan vi bare X'a ut. Og her ser vi at det registreringsnummer, det er lagt inn på utstyret. Nå som jeg aktiverte den funksjonaliteten inne i oppsettet mitt, så vil jeg da ved midnatt, det er da den kjører denne her oppdateringen mot veivesen.no, det skjer hver dag med midnatt, da vil den gå inn i, altså Onyx vil gå inn i veivesen.no, søke opp dette registreringsnummeret, finne da den neste EU-kontrollen, og vil automatisk legge til et jobbintervall her, som da går mot den EU-kontrollen. Helt automatisk, mer enn det trenger jeg ikke å gjøre. Ganske kult, spør du meg. Og da kan jeg også bare minne om at vi kan også masseoppdatere utstyr. Hvis vi nå ønsker å legge til denne her funksjonen på mange firmabiler, så kan jeg altså gjøre det med å huke av masse utstyr samtidig, gå på endre og redigere alle egenskaper der, så kan vi gjøre det ganske så kjapt. Og så går vi litt videre da inn i Toolstore. Da skal jeg bare passe på at dere ser Toolstore når jeg da deler skjerm. Da må jeg bare dele litt grann annerledes. Sånn. Da har jeg Toolstore her. Det dere ser på nå, det er Windows-versjonen av Toolstore, rett og slett fordi jeg er på en PC, men den er helt like som det ville vært om du åpner den her på en telefon eller et nettbrett. Det kommer rett og slett bare an på hvilke skjermstørrelse du har. Det er litt sånn som det er for på Onyx Inspect også. Den også vil tilpasse seg i vinduet, det gjør også denne her nye Onyx Toolstore. Men for å gjøre det litt mer oversiktlig for dere, så holder jeg meg bare i full skjerm. Dere klarer å se for deg at dette her er en telefon. Altså, dere kan se for deg at de knappene er sånn som dette her, men jeg har lyst til å gjøre det mer oversiktlig for dere, så vi tar det bare på stor skjerm. Nå har jo jeg juksa litt her på forhånd, og satt opp min Toolstore allerede, så den er allerede klar til bruk. Nå kan vi bare ta oss bilder og male oss et lite scenario, at vi har denne her iPaden liggende inne på våres verktøylager. Og det er fritt frem å gå inn på det verktøylageret, men alle vet at hvis de skal låne utstyr, så må de via iPaden. Og da har vi registrert alle ansatte inne i Toolstore vår. Vi har registrert de mot e-postadressen sin, kanskje mot telefonnummer og ansattnummer, eller kanskje vi til og med har gitt de et adgangskort, som også er koblet til via RFID, eller QR-kode. Da kan vi også søke frem brukere med å skanne de her nede. Da skjønner dere at hvis det var en QR-kode vi snakket om, så vil jo bare kamera på iPaden kunne skanne den. Hvis vi snakker om et adgangskort og RFID, så krever vi at vi har en RFID-leser liggende da på pulten ved siden av iPaden. Da. Men vi holder oss til ansattnummer nå, så jeg trykker på ansattnummer, skriver inn mitt ansattnummer, enter. Da fant han meg på mitt ansattnummer, og spør meg hva vil jeg nå gjøre? Jo, nå kommer jeg til verktøylagret, så nå har jeg lyst til å låne utstyr, ergo jeg skal sjekke ut litt utstyr. Da trykker jeg på sjekke ut. Her inne har jeg nå en handlekorg. Jeg har muligheten til å skanne utstyr, og jeg kan, altså med RFID, eller jeg kan ta bilder med QR-kode.
Har jeg ingen av de på utstyret, så søker jeg manuelt med trykket på forståelsesglasset her nede, og får opp da muligheten for å søke et utstyr. Da er det sånn at siden Toolstore kommuniserer med Onyx Work, så vil Toolstore vite om utstyret er godkjent for bruk eller ei. Og her ser dere ganske klart det utstyr som ikke er godkjent. Det vil si at hvis jeg prøver å låne noe av dette her røde utstyret, så får jeg beskjed om at det får jeg ikke lov til. Og det er rett og slett fordi at her kan vi se at utstyret er forfalt på den pliktige forfallsdatoen. Men det kan også være at utstyret er grønt på den pliktige forfallsdatoen, men det har rett og slett fått seg et funn som gjør at vi ikke har lov å låne det med oss. Sånn som denne kjerkelen her, den er grønn, det vil si at denne kjerkelen den forfaller ikke før om noen måneder frem i tid, men det har blitt registrert en skade på denne kjerkelen, så jeg får fortsatt ikke lov til å låne den med meg. Så når jeg søker etter manuelt søker etter utstyr her, så ser dere at vi har et søkefelt her oppe, men vi kan også søke på ulike visninger, for eksempel å kun se det som er tilgjengelig utstyr, det vil da si det som er tilgjengelig inne i verktøylager våre. Og da er det å hukke av det utstyret vi har lyst til å låne med oss. Om det var et unikt utstyr, sånn som den sandblåsingapparatet der, eller et lagervare som er da ikke unikt. Det ser vi av ikonet her, men det vil vi også se når vi prøver å ta det med oss. Da må vi bare si hvor mange vi vil ta med oss. Så en skiftnøkkel, det har jo ikke et unikt serienummer, det er da det vi kaller for en lagervare. Så da sier vi at vi skal ta med oss to av den. Så har vi også det som vi kaller for en forbruksvare. Da har vi en pil som kun peker utover. Det er det samme som lagervare, altså det er ikke unikt, men det er ikke et utstyr vi forventer å få i retur. Det er bruk- og kastutstyr. Men det samme prinsippet her også legger vi inn at vi tar med oss 5 batteri. Og til slutt da trykker legg til. Så har vi lagt oss en lista. Jeg er fornøyd med den. Herifra kan vi også begynne å skanne inn utstyr. Men vi har lagt inn alt ut som vi ønsker å ha med oss. Trykker på fortsett. Så legger vi inn forventet returdato og bruks det. Nå får vi lagt inn dette her som en generell informasjon på alt utstyr. Er det noe av det utstyret i den lista som jeg enten ønsker å låne lenger eller skal brukes på et annet område, så kan jeg gå inn på det utstyret og endre det. Så jeg kan oppdatere dato, jeg kan legge inn bruksted, og så kommer det kun opp på utstyrsindividuer nå, men det skal vi få oppdatert. Men da kan det være sånn at akkurat denne her, sandblåseren her, den skal jeg ha litt lenger. Så den tar jeg også hukke av, så kan jeg gå tilbake og så endre på den alene. For den hadde et annet bruksted, og kanskje litt lengre lånetid på den og lagre. Så da ble det kun oppdatert på det ene utstyret. Og så er det bekreft, så er jeg ferdig. Da får jeg opp dette vinduet her, hvor han automatisk logger meg ut etter så og så mange sekunder. Hvis jeg nå, av en eller annen grunn, kanskje jeg glemte å låne med meg et utstyr, så jeg vil bare kjapt kunne hente det på nytt, så kan jeg bare trykke fortsett å bruke, og så er jeg fortsatt logget på med meg selv, men i de fleste tilfeller så vil jeg nok logge ut og hamne tilbake her, og så er det klart til neste mann. Det var Toolstore. Da skal vi helt til slutt bare ta en kikk på våre nye hjemmesider og Onyx Community. Så da skal jeg hoppe inn i Onyx Work aller først. Nei, vet du hva? Vi begynner inne på hjemmesidene, så vi går inn her. Onyx.com. Jeg skal ta og gjøre sånn jeg. Onyx.com. Da ser dere at det standardspråket her inne, det er engelsk. Men da er det bare til å trykke her oppe og hoppe over til norsk hvis vi ønsker det. Så får vi lese det språket som vi har brukt i alle år, som vi foretrekker. Og herifra så er det veldig mye kjekt å finne, og jeg kan egentlig bare oppfordre dere til å ta en kikk inn her på onyx.com og trykke dere litt rundt, og så se på alt det som vi har introdusert av nye ting her inne på denne flotte hjemmesiden vår. Veldig enkelt å komme seg videre inn i hjemmesiden der det måtte være aktuelt, fordi vi har segmentert på det du er av en type kunde, om du er en leverandør eller en eier av utstyr eller en kontrollør. Veldig kjekt. Og hvis du ønsker å komme deg videre til Onyx Community herifra,
så finner du den inne under ressurser og Onis Community. Men det skal ikke jeg gjøre nå, fordi vi har jo lagt den inn her i Onyx Work. Så nå er jeg pålogget inne i Onyx Work, og jeg har nå suttet og jobbet i systemet, og så sitter jeg og tenker at akkurat den der modulen og den funksjonen der, den må de gjøre noe med. Da er det nå veldig enkelt å bare gå inn på huset sitt for å komme tilbake da til hovedskjermen her i Onyx Work, trykke på Onyx Community, og så er du inne i Onyx Community, og du er ferdig pålogget. Du trenger altså ikke begynne å knote med en annen pålogging. Så nå er vi inne på Onyx Community. Her oppe har du profilen din. Her kan du kjapt og enkelt søke på alt mulig rart. Her legger vi inn det som vi mener er viktigst for deg å få med deg akkurat nå. Da er den nye releasen ganske interessant. Så den har vi her i et lite vindu, så trykker vi da bare her for å få opp den fulle release notatet våres her, hvor du kan gå gjennom og se på akkurat det som jeg har vist dere i dag. Men jeg hadde lyst til å legge inn et nytt forbedringsforslag, så da scroller jeg meg bare ned til de ulike seksjonene som jeg har her, og finner da den sette produkt IDs. Da vil jeg først få opp alle de som er registrert av andre kunder og så videre her, og de kan jeg stemme på. Så hvis jeg er enig at vi skal kunne forhåndsvise formular i innstillingen på kontoen vår, så kan jeg trykke meg inn på den, og så kan jeg trykke vote, enkelt og greit. Da har jeg gitt den en stemme. Da vet vi her i Onyx Work hva for noen som har flest stemmer, og det blir enklere for oss å prioritere hvilken funksjonalitet å introdusere. Så det vil også si at jeg kan jo søke etter de som allerede ligger her. Hvis jeg tenker at nei, det er kanskje noen som allerede har registrert den ene funksjonen som jeg nå tenker å registrere, så kan jeg bare gå opp til forstørrelsesklasse her, og når jeg trykker der, så søker jeg altså inne i produktet der. Så den søkemuligheten, den har vi alltid her oppe, og den vet hvor vi er henne i community som vi søker på riktig plass. Men det viser seg at den funksjonaliteten, den var ikke registrert enda, så da trykker jeg på New Topic. Og så følger jeg bare kjapt ut med en titel og tekst her, og med muligheten for å legge til bilder. Veldig greit. Og hvis du føler deg ekstra ekstra flink i denne dagen, så kan du også legge inn det som vi kaller for tags. Altså hvis du vet at denne funksjonaliteten, den tilhører Onyx Inspect, så kan du legge det til her. Rett og slett, for da gjør det litt enklere for de andre som kommer inn i Onyx Community, som kanskje ønsker å se om det har kommet noen, om det er noen forbedringsforslag på Onyx Inspect fra før. Men det trenger du ikke gjøre hvis du ikke vil, for det kan vi også i Onyx Work oppdatere for deg etter du har lagt inn forslaget ditt. Men da er det altså som sagt, fylle ut her, og bare trykke Create Topic, så legger den seg i lister her da med andre forslag. Og til slutt da, det som også er veldig greit nå i den nye community, det er veldig enkelt å få beskjed og varslinger på det som du synes er relevant for deg. For inne på alle disse kategoriene som jeg viste dere i sted, nå er vi inne på denne kategorien som heter produktideer, så vil dere finne en bjella. Så hvis jeg er interessert i produktideer, så trykker jeg på den, og så kan jeg velge da det varselsnivået som er interessant for meg. Og da vil det komme på e-post, og den samme e-posten som da er din Onyx Work bruker. Så det var også Onyx Community. Onyx Community er kun på engelsk. Det er kun hjemmesider vi har fått oversatt til norsk. Så vi håper det går greit. Og da kan vi gå videre til Q&A. Da tror jeg ikke det. Ja, da skal jeg ta oss og bare hoppe inn i... Skal vi se... prøv å finne den riktige skjermen her. Det er ikke alltid like lett om å holde på med PowerPoint og så begynne å holde på å si passe på at det havner på riktig plass. Sånn, Q&A. Da har det kommet inn 3 spørsmål. Flott. I den offentlige chatten. Jeg ser det har kommet inn litt inn i privatchatten. De tar vi jo ikke nå. Men de fra dere som har skrevet der,
Jeg ser dere, og vi tar kontakt etterpå. Men vi kan begynne den offentlige chatten. Kan du gjøre dette også der som du ikke lenger eier av utstyret? Og da vet jeg heller at du skrev det spørsmålet når jeg holdt på med ordermodulen og det å prosessere på nytt. Og da er svaret ja. Så selv om det utstyret du har solgt eller prosessert i ordermodulen mot en kunde, beveger seg videre til en ny kunde, kanskje den nye kunden også begynner å oppdatere utstyret, så kan du fortsatt oppdatere med å prosessere på nytt. Det kan du. Og det er veldig kjekt å kunne svare ja på det. Det eneste som er greit å vite er at det er en tidsperiode, det er tidsramma på hvilke ordre du kan begynne å prosessere på nytt. Man har satt den til 30 dager. Det vil si at hvis en kunde av deg kommer til deg og spør om du kan oppdatere dokumenter på noe som er mer enn 30 dager gammelt, så har vi ikke mulighet for det i dag. Rett og slett fordi at vi må begrense litt det krevende for systemet. Men der er også vi selvfølgelig åpne for å høre litt grann på hva som er naturlig grenser setter der, så det ser vi frem til å høre og få litt tilbakemeldinger fra dere som jobber i ordermodulen. Leif Inge, blir bildene tilpasset tømformat? Da skal jeg være så ærlig og si at jeg vet ikke hva tømformat er, så det skriver jeg ned, og så skal jeg sjekke med de som er flinke på bildeformat, og så skal jeg komme tilbake til deg på akkurat det spørsmålet der. Og så var det Victor. Kan man søke på Regnum også nå? Ja, det kan du, Victor, og det har du kunnet gjort før denne releasen også. Da er det sånn at du har muligheten til å søke på egenskaper. Jeg lurer faktisk på om jeg bare kjapt skal vise deg det, siden det er det siste spørsmålet for dagen, og jeg ser at vi har tid til å ta en kjapp visning av det. Da er det sånn at når vi går inn på utstyr, og åpne søkemotoren vår, så kan vi trykke velg kriterier, og da kan vi legge til felt, og vi kan legge til utstyrsegenskaper. Og registreringsnummer, det har vi lagt til som en utstyrsegenskap, så trykker vi over på den, så har vi lagt til et nytt felt, og bare utvide den, og søke frem da registreringsnummer. Nå lå den to ganger her, så her må vi rydde litt på konto, men da har vi lagt til den, og kan da søke på registreringsnummer her nede. Tusen takk for de som stilte spørsmål. Jeg tror jeg klarte å dekke de. Jeg kommer tilbake til deg, Leif Inge. Jeg skal lære meg et nytt bildeformat i dag. Tusen takk for alle dere som deltok på webinaret. Veldig kjekt å se. Håper dere blir fornøyd med mye av det vi har introdusert av funksjonalitet. Det ligger allerede i produksjon, så hopp i gang og begynn å trykke, og så vil vi da sende ut opptak av dette webinaret til alle dere, sånn at dere kan repetere det dere eventuelt ønsker. Så kan jeg jo da med glede ønske dere god helg, for det er fredag. Det er fantastisk. Igjen takk. Takk for meg. Ha det bra og god helg.